22 veletablerte bedrifter hadde møtt opp på karrieredagen til UiA i dag. Alle var der for å sikre seg nyutdannet ekspertise. Dagen er i regi av linjeforeninger for økonomi, IT og statsvitenskap. Men for statsviterne var det kun to av de deltagende bedriftene som var direkte rettet mot dem. Jeg skulle selvfølgelig ønske at det var flere statsvitenskapsbedrifter her, eller for samfunnsvitenskap generelt. Men nå er det sånn at en del av de jobbene for de som går statsvitenskap er i det offentlige. Og det er mye av det også plassert i Oslo. Det er litt vanskelig å måle sånn rendyrket kompetanse som vi besitter. Da. Så jeg har forståelse for at det blir vanskelig å tiltrekke seg de aktørene som vi kanskje kan ende opp med. Så sånn sett så aksepterer jeg det. Som statsviter så kan du jobbe med nesten alt. Om du så jobber innenfor HR for eksempel, så kan du jobbe innenfor et revisjonsfirma også sikkert. Det handler rett og slett om å bare finne ut av jobbmulighetene og vite hva man kan gjøre som statsviter. Og det behøver jo ikke å være kun et rent statsvitenskapsfirma, eller hvor det hovedsakelig er statsvitere som jobber da. Terje Adolfsen er tidligere student ved UiA. Han gikk ut med en master i siviløkonom. I dag er han tilbake, men denne gangen representerer han BDO. Han mener det er viktig for studentene å delta på karrieredagen. Det som er viktig er at man kan samle mange selskaper samtidig, så studentene har muligheten til å gå rundt og bli kjent med flere selskaper på en gang. Så kan de kanskje lettere se forskjeller og hva det er de liker med akkurat det selskapet. Bedriftene kjemper hardt for å tiltrekke seg de beste studentene. Blant annet var det flere konkurranser man kunne delta i og vinne alt fra en iPad til et internship. Så hvor ærlig er representantene om sine bedrifter som lover gull og grønne skoger? Man er ærlig, fordi i dag så er det veldig rift om alle nye arbeidstagere. Det gjelder jo for meg selv også. Hadde ikke jeg vært fornøyd, så tror jeg ikke jeg hadde jobbet der jeg jobber.